Odderøya, Kristiansand. Ikke det her å gjøre slags til noe. Studio da, studioreportasje 1. Kato er jo på plass. Et stykk fånetroll. To stykk fånetroll. Et stykk fånetroll, er det sant? Ikke begynner du også nå. Bare et troll? Et troll. Ser du ikke det? Så her er vi i det brune studio da. Vi er forvist ut hit. Nå er det den som kommer inn der hvor Katrine synger. Jeg er inne der. Og så lager vi trommer. Jeg er god på dokumentarer. Der sitter trommisen. Der sitter trommisen. Han er der. Han er hvit. Kjører hvit trommis. Ja, Endre. Si noe lurt, da. Choice! Skal vi filme bassen vi har spilt inn med, eller? Var det ikke den vi skulle prøve? Jo, ja, vi brukte den. Vi har brukt den litt også. Den har jeg spilt på. Fjordetroll 1. På 70-tallslåta. Kan du den? Ja, kan du den, ja. Det var egentlig jævla bra. Det er jo... Ja. Det er litt sånn... Ja. Ja, jeg vet ikke. Ja, det... Den passer inn i studio her, da. Det er en Ebola-fele, rett og slett. Ja. Sånn ser de ut. Kanskje vi ikke brukte den musikkvideoen nå? Fra Russland. I locked the door for you, no entry! Sånn da, det var helt korrekt. Er det mye vin? Ja. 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 Control, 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 control.
Nå begynner det å bli fett. Vi har jo mange flere. Ja, men herregud, hva med han der halvkriminelle kjøpmann da? Han som selger litt av hvert under disken. Jeg mener, hvem er han liksom? Herregud. Ja vel, er du klar for en halvkriminell kjøpmann som selger TV-film under disken? Yes. Skikkelig slem, men. For å si sånn, han har vært ute i midten av før. Ja. Kult. Hadde du gått med tanke år? Ja, hvordan låter det, Ronny? Er du kamerasky da? Jeg er kamerasky. Kamerasky. Det funker ikke for meg. Nei, skal vi, kan du høre selv da, det låter bra. Ja, her sitter studio... trådet, måtte jeg på å si. Første gang vi hører gjennom låt. Fjellgeit Paulsen med... Ja. Ikke fjellgeit, men fjellraut. Fjellraut Paulsen. Jodle en liten raut da. Nei, jeg måtte jodle på låta. Nei, jeg har jodla... Jeg har i hvert fall finnet fra den greia på introen der. Kult. Jeg er sikker på det. Legger den der. Nei, hun har jodlet den igjen da.